Jeg tror fast jeg har pappaen min som prøver. Ja, han sa det. Han sa han det. Ja, bra. Snakker jo sånn som jeg også synes det er godt da. Sarpsborg 08-magasinet er gitt til deg i samarbeid med Bertel og Sten Sarpsborg. Anders Hiim sitter i en veldig fin blåfarge og blå drakt. Den kledde du. Velkommen. Jo, takk. Nå skal vi bli litt bedre kjent med deg som person. Først, hvem Anders Hiim? Nei, han en gutt som trives godt med å spille fotball. Og tror det kan bli veldig kjekt her i Sarpsborg. Klar for en ny utfordring. Vi skal snakke litt fotball her, og det har vært, hvis man googler Anders Hiim og fotball, og så står det, Obos, Kometen, det står Bogafjell, det står Viking, det står Sandnes. Fortell oss litt om den reisen du har vært gjennom siste år her, sånn. Nei, det startet vel med at jeg spilte Viking junior, i hvert fall helt til siste året, der jeg bestemte egentlig for å trappe ned litt. Jeg var litt, følte seg at jeg kom noe videre, og så søkte meg inn i militæret da, og prøvde meg der, men ja, så kom det jo en liten allergi inn i der som gjorde at jeg ble sendt hjem, så da var jeg litt hjemme uten ingenting, og så jeg tenkte at det var greit å gi det til siste forsøk, så da tog jeg kontakt med Sandnes og begynte å spille da, og trene med A-laget til hvert, og som resulterte i en kontrakt da, til slutt. Så har du hatt en to veldig, veldig gode år nå i Sandnes, bra med målpoeng fra bekkposisjonen der, sånn. Du angrer ikke nå på at du løftet røret den gangen? Nei, absolutt ikke. Jeg synes det har vært to veldig kjekke år. Jeg kunne aldri sitte for meg når det først startet. Hvis jeg sier fallskjermjeger, hva sier du for noe da? Nei, oppskrutt. Ja, men du var på gang litt der sånn? Ja, nei, jeg prøvde jo å være med på litt sånn grove opptak og sånt, men ja, det tok jo fort slutt når kroppen ikke tålte den tålte. Men nå er du også i fotballen og i Eliteserien igjen. Hadde du trodd det for to år siden? Nei, det tror jeg ingen hadde trodd. Hva er det supporterne våre da kan vente av Anders Hiim? Jeg tror det en ivrig bekk som glad i å være med fremover og kombinere og skape ting. Samtidig som lojal begge veier. Så har du skrevet en lang kontrakt da med Sarpsborg. Hvorfor den lengden og hva gjør at du vil spille i Sarp? Nei, det skaper jo en annen trygghet når du har en litt lengre kontrakt. Og sånn som jeg har sett på det, så er det en veldig attraktiv klubb å komme til. Og både rammene rundt klubben, men også fotballen som spilles, en fin utviklingsarena. Så kom du hit på onsdag, hadde fysiske tester, det var full rulle. Du var gjennom litt av hvert på de testene der? Ja, det ble jo litt av hvert, litt hopping og springing og måling. Lagkammerat nå, du var i garderoben og skulle skifte der sånn og gjøre deg klar til fysisk test, og før du var presentert så hadde du hilst på omtrent hele laget. Hvordan opplevde du den der? Nei, jeg traff jo laget på veien til trening, så det var jo ikke alle som hadde visst om det, så men det var kjekt å hilse på gjengen. Hvilke ambisjoner har du da for tiden din i Sarpsborg? Nei, jeg har jo lyst til å bidra med det jeg vet jeg er god på, samtidig skaper gode resultater, for jeg vet det både forhold og fasiliteter for å skape ting her. Det er det ingen tvil om. Så har du hatt noen U-landskamper også. Du er jo i god utvikling. Hvordan skal du klare å fortsette den fine trenden? Nei, jeg tror det er et fin steg å ta opp til Eliteserien. For allerede da får man jo bryne seg på tøffere motstand. Og samtidig som nivået går opp, så får man jo bedre rammer rundt som kommer til å hjelpe på utviklingen. Så har vi lest at det har vært flere klubber som har vært involvert, vært mye interesse. Hvordan har du håndtert det selv? Nei, jeg synes jo bare det er kjekt at det er interesse. Det viser jo at man gjør ting riktig, og det gjør egentlig bare at jeg vil spille enda bedre og vise meg frem. Velkommen til Sarpsborg. Jo, takk.
Hos Bertel & Sen Sarpsborg kan vi i sommer friste med mange gode tilbud på mange modeller, blant annet Kia EV6. 7 års garanti, hurtiglading, lang rekkevidde. Og ikke minst, vi har over 50 000 kroner i kampanje nå i sommer, og 1,99 fastrente i 3 år. Ta turen nedom da vel. Nå står vi foran Kautai her. Vi skal inn og teste maten deres nå. Du får lunsj til 99 kroner. Bli med en tur. Det viktig for at vi ønsker som klubb å ha et godt miljø og fortelle ja, barneskoleelever om hvordan vi har det og ta med Lion, som også en veldig fin organisasjon, og fortelle litt om hva de står for. Og det å kunne respektere hverandre og hvordan vi samarbeider og fortelle de og vise de litt hvordan man kan gjøre det, også for dem i klasserommet. Kjetil Haug tilbake i Sarpsborg. Det har blitt noen år, da, men hvordan føles det? Nei, det føles veldig godt. Det alltid godt å komme hjem igjen. Så det jo byen er stort sett den samme, men det jo noen nye folk her, og stadion har fått en oppgradering, og det ser veldig bra ut, så det er godt å komme tilbake igjen. På lån ut sesongen og i første gangen, da, hva skal Kjetil Haug tilføre Sarpsborg 08? Nei, altså, jeg har lyst til å komme inn og prøve å bidra med at Sarpsborg skal fighte opp i toppen. Det er der klubben hører til, og det håper jeg at jeg kan komme inn og hjelpe både defensivt og offensivt. Komme inn med litt trygghet og litt erfaring. Så det jeg har hørt, så er det et veldig godt lag som skal være å kjempe opp i toppen, så forhåpentligvis så kan jeg bidra der. Det har vært litt av en reise når du var først i City, med City som ungdomsspiller. Tilbake i Norge, Vålerenga, Toulouse nå, og i fjor da cupmester, for et eventyr det var i fjor der. Ja, ja, fjoråret var oppturer og nedturer det, så cupen var liksom det du drømmer om som fotballspiller, er jo å vinne troféer. Og i hvert fall da spilte alt fra start til slutt, så var det liksom det var en kjempeopptur og en karamell som vi skal suge på lenge. Men så var det jo i serien, så ble det litt mindre spilletid, og det var liksom cupkampene var det jeg fikk. Så derfor det er godt å komme hit igjen og forhåpentligvis få litt ekstra kamper. Nå kjenner du ligaen godt, du vet hva du kommer til her hjemme i Norge. Hvilke egenskaper er det da som keeper, føler du? Hva skal du bidra med sånn sett? Nei, altså, selvfølgelig er jeg en trygg keeper som liker å ha ballen i beina. Liker å bidra offensivt, sette i gang spillet. Føler jeg er rolig med ballen. Samtidig som jeg også er en offensiv keeper. Liker å gå ut i feltet og liker å gjøre det vanskelig.
Så jeg håper jeg kan bidra med den tryggheten, både offensivt, men også selvfølgelig som keeper, så vil jo bidra defensivt også. Så jeg håper det skal bli bra. Moro, kamp på lørdag mot Tromsø. Hvor godt kjenner du ligaen nå her, og vet du hva vi møter for noe sånn spillmessig til lørdag? Både ja og nei. Altså, i hvert fall det jeg husker fra Tromsø, så er det at det er et godt spillende lag som har hatt en meget god sesong så langt. Så jeg vet at det blir en tøff kamp, og det er vel de fleste kampene i ligaen her er ganske tøffe. Så jeg bare gleder meg til å komme i gang og ta 3 poeng på lørdag. Hampus, det har vært en uke hvor det har hendt mye her nede på stadion. Ja, det har rätt i. Mycket nya spelare som har, eller inte mycket, men 2 nya spelare har kommit och sen har en försvunnit också. Ta det sista du snackar om där först, då Soltvedt till Bergen, och så må vi hive oss runt och då kommer Anders Kim in. Det gick fort. Det gick väldigt fort från att Brandt tog kontakt med oss. Så gick det väldigt fort, och sen också våran process med Anders gick väldigt fort, och fint med Sannes. Det var vi hade en lista på vänsterbackar som vi tyckte var de bäst lämpliga ersättarna för Jocke, och så gick vi igenom dem och kom fram ganska snabbt till att Anders Kim var den som var mest intressant och den vi ville gå på. Fortell oss lite om kvaliteten Anders här. Väldigt lika kvalitet som Sol, ser man på statistik. Mer offensiv lagback, en defensiv, så där får tränarna med Jocke i spetsen lite att bita i. Men har sina kvaliteter i offensiven och är lite mer en playmaker ytterback än Sol, om man ska då jämföra de två direkt så. Så det har varit en blivit en prekär keepersituation i klubben med de 2 skadorna vi har fått. Kjetil Haug som känner klubben gott och ligan gott tillbaka från Toulouse. Ja, det blir välkommen hem för honom blir det. Också en superlösning, en norsk spelare som kommer in efter det som hände med Leander och Anders där, så att den är vi supernöjda med. Kan det bli noe mer aktivitet i sommer, eller skal det være sånn at da skal det være markant, feil å si bedre, men det skal være en markant skikkelse da? Ja, men det skulle jeg si. Vi kommer ikke ta inn noe for bredda laget og truppen, utan kommer inn noe så er det noe som vi virkelig ser går inn og gjør skillnad her under høsten. Så att jeg stenger ingen dørrar, men vi kikker på det. Sarpsborg 08-magasinet er gitt til deg i samarbeid med Bertel Steen Sarpsborg,